Det mer en stor glede, og det mer en veldig fremmedgjørettor å få lov til at hele årgods inntil tikkere i det. Tøyner som vi lever i, lever ikke av å komme sammen, som vi platt om. Du stender sæler, kyrkje, tomar. Men hette en mulighet som en veldig mulighet å komme inn og hente nåt til tikkere via en bådskap. Det som jeg også om det som vi leser så Johannes kapitel 6 og vers 3, og så også skal lese et vers i 17. Korintherbrev kapitel 3 og vers 6. Men etter det hele anden det som djevel liv, han som djevel liv. Jesus sier selv at det anden som gjør livet, minst til han som gjør livet. Hold det ikke til nekka gang, årene og av tala til tikkara, og ande og liv. Som øysene gjør det okkur fører fire, sier Paulus i 17. Korintherbrev kapitel 3 vers 6, som øysene gjør det okkur fører fire, fyrir jeg vil tjenere til nødjum sattmana, ikke bøkstavs, men ande. Du bøkstaven dreper, men anden gjør livet. Han nødje nøye sattmalen, herrens, samstundes nøye sattmalen, andans. Som vi løser så vel her, som gjør det okkur fører fire, av å tjenere til nødjum sattmalen. Men gjør det okkur fører fire, av å tjenere til nødjum som Jesus vi deg som hei skapt opp i Johan. Øyne for elgång som ikke i samband vi andagods mest andalige deg. Menneska har bruk for liv. Menneska har bruk for noen som avhaldande og opprunaligt. Vi har bruk for det opprunalige, tog vi være andalige deg, grunta av synd. Grunta av fattig Adams, var heimeren, sakkheimeren og i synd, og tog måtte Jesus Kristus komme, at retta det oppvatter som hendte i Hedens hava. Og som det som Paulus sier i Efesbrevet kapitel 2, og vers 8, 2 og 3, at øysene tikkum hever han gjørst livand, tikkum som deg var i misbrotten og synden tikkara, som tid over levde ui etter tøyer andan og Jesum heimer, etter høvdinganen iver hervalden og luftene, andanen som nu viskar i bøtten av lutnesins, mitteltøyra, var vid öll avur og levde i gyrdun hals okkara, gjørde til som holdt i hoksanna vildu, og var av naturen bøtt, brøyene, ans og hine, hever gjørst okkom livande. Vi som deg var i misbrotten og synden okkara, vi var i verlakan deg. Men okkom vi rettforskjeringsene, og til livet som han vann med deg av synden av krossen hon, hever han gjørst okkom livande, vi som er tidsi, vi møter hon. Det bestemt ikke neka som vi tar gjørst, neka fire til verskots og ikke anna. Æran under ongon omstøven okkara, men hansara som vann okkom løyve. Paulus endar kapitel 8 ved hoksa det endalige fyrdøme, eller det endalige fyrmynd og i opprøsnar kraft i Jesus. Jesus er mester. Han tøtning hadde haft at han røys oppatter. Og han sier såleis i Efesbrevet kapitel 8 og vers 20, som han vuste i Kristus, ta han røst han opp fra henne deg, og sette han i høyre håndsvina og i himmelen. Paulus også her om hva nye støv.
og i opprørsende kraft Kristus hever og løy okkara. Tøy minner han det her i vers 2 og i vers 3 som vi leser, er som tid avur levd jo i etter tøyarandan og i sin heim. Og i vers 3, mitteltarra var i øysene öll avur, var vid øysene öll avur, og levde og i gjerndun hals okkara. Han minner det her, hva det var åren Kristus kom inn i løytarra. Sjalt om vi som tryggvande liva løyvakkar og i hånden som frelste i okkon, så må det lykkevel ikke gløyma. Sjalt om Paulus og i Filippbrevet kapittel 3, vers 14, sier han gløymer hva som atan fyrir her, han stevner at du som framan fyrir her, men han sier lønene. Så må det lykkevel ikke gløyma hver vi kom fra, hver vi løst fra, og hver i verden vi langt og sett. Vi langt og sett og i et himmelska, og i Kristus. Og det det som versen 2 og 3, som vi leser minner av. Det som vi levde jo i, og det som viskar i bøttenen avlutningsins. Tøy må vi minnast at vi var, hva vi verden riven ut i ord. Det avviskar. Hva avviskar hette løyv okkara? Jo, det avviskar eimjukløyka ui okkon. Og det ikke eimjukløyka at Herren kan få løyv til at viska ui jöknun og ui okkon. Ta jeg får løyv til ta jeg slipper inn av brøta okkara stoltløyka nyer. Paulus sier det i Efesosbrevet kapittel 2, over 4, over 5, såleis, men god som ryker i miskunn, hever fire mikla karlaka sin skuld, som han elskar i okkur vi, så kommer det mye også om, øysene, ta og vid var deg og i misbrutten okkara. Hva er han gjørst? Jo, han har gjørst okkur livande vi Kristus av nøy tidfrelst. Da jeg leser i hese versene, så sutt i årsøkene til gode for en semje, for en sottar der. Men god, for mikla karlaga som skuld, kvui kære viner som lortar, tog han elskar okkur. Og Paulus sier okkur kvui, ryka nøye hansara og karlage hansara til okkon. Hva det har gjort? Gjort okkon livande vi Kristus. Av nøye ditt frelst. Jeg elsker andre setningen her, av nøye ditt frelst. Da jeg husker om hva vire hadde her for okkon, at av nøye vi frelst. Det ikke nekka som kan metast i hamsens vire. Det også om vire og i det avlige. Hadde her som bojar okkon og i avlagan. Ta vi skulle trøyne inn postre over at saman vi honom for tøyer og allar over ta koma vid og i verlagan a mestja vire og i hesen luttla setninge at av nøye var tid frelst. Da det skapa en loksel og hjerte okkara til verlagan at liva Kristus. Og Paulus minner av i 17. bønnen i Efesbrevet kapittel 3, og han sier sånn som er segjende at Kristus ved trunne skal bygva og hjertum tykkara. Paulus sier bare til det ikke rett og gjering, men heila gjering. Feren heim til det himmelska. Han har rett og gjering, gjør han verleidje, byrjar heila gjeringen som feren heim
til himmels, og til den der vi stod innom postet, ta dörda gestan verendats. Men her sier han her Kristus, vi trunne skal bygge på hjerten tikkara, sipar til dette her, at Kristus, og i daglig det okkara, skal føle seg heima, vi lov i okkara. Paulus sier da, såleis, i Filippian kapittel 3, vers 20, men borgerskap okkara i himmelen, Heane vanta vid øysene som frelsara Herren Jesus Kristus. Jesus sier sjálfur i evangelien og Johannes 5:24, ta som høyrer årmått og tror mer, han færen iver fra deg og til liv. Og Jesus sier sjálfur i hyra kapittel Johannes 12, her han sier tjauren kjem bæst stjæla at drep og forkoma, men sier han, kommet for at jeg skulle hava liv og i iverfløy. Da vi kom til hans herre, og fullt og halt ivergjøv okken til hans herre, og hever han en særlig velkomst halso til okkar. Og så kanskje spyrt, hva det herfra, hva mener du vi? Stendet der skriver skriften sier ja. Der finner vi i middelen an. Det ikke bare dette, men det flere. Og Johannes 6:35 sier Jesus selv og såleis at brei livsens. Han kommer til morgen, skal ikke hunkra, og han tror med, skal aldri tysta. Fantastisk lyft. Jeg vet, ved at i vil og folk til hans herre, skulle omkring hunkra, og kommer heller ikke tysta. Det per automatikk så gjør noen hetta kvantan øynes at det alt og tørvar til dette livet Kristus. Men det vel dette her som løser seg Efesosbrevet kapittel 3 vers 16 at Kristus skal føle seg heima og at Kristus betvinn skal bygge og gjørs noe. Det betydning her det som ferast søknad heim jeg vil lade Kristus føle seg heima, og jeg vil akkurat ut her kan han velge å bruke okken til det tjeneste som til egna til åkna okken. Da Jesus gikk her nede av falten, da taler han ikke om til kjalvan som en løyere. Ikke som en som kom for stånd og nødja religion eller nødja rørsel, men som en tjenere. Legg mest til hva Jesus ta Nikodemus kom til Jesus og natt. Og han sier vi vet at hvor den læreren kom fra God. Jesus fører ikke inn i nære diskusjon vi Nikodemus om han var læreren kom fra God eller ikke. Men han sier best dette vi han Nikodemus, du måst føast av nødt. Skulle Nikodemus oppleve dette, henda læreren som var kommet fra God til å være læreren løy hans herre, at ble frelser hans herre, så måtte han føast av nødt. Han måtte i hverdagen en føring til. Men Jesus visste jo Men Jesus visste honom hva han var kommet til at fullføre. Det tror jeg vi tar å lese i Johannes kapittel 3. Det et vers som sier meg, så medfølgende hver jeg fer, og jeg leste selvvalgte, at skriften innplastet gode, og er medfølgende større videre for oss som kjenner Herren. Men det også særlig om vers i Johannes 4:6, hva Jesus taler om nevner trutja sannlager, han nevner veveren, sannlager, og løyve. Det veveren, og sannlager, men så sannlig også at det løyve. Jesus sier her at han veveren, og han veveren som du skal genka, om du verlagen ikke å komme i nærhet av hesum, at kjenne sannlager hans herre, kjenne vire og i sannlagen hans herre, og at kjenne til løyve som legger for framme, så måste du verlagen ivergjøve løytut
til Kristus og leggja det inn av veien for jeg kunne få lov til å granska sannløykar hansara som han hever til okkara. Ta i angelen fruja i lærersvannene ut ur fangselen, fingt har ikke en på om å få utvea seg limer til denne rørslen. Men angelen hei en bådeltarra, ta en lortar ut, det var rese, som har omøtelig større tydning for akkurat hoi som vi lever i, at færjast er støye fram, og tale i tempelen, ødel hese år, ødel hese luftsens år for falskjennom, til lov som Jesus lær fra seg, lov hansara avspekla og i okkon. Paulus sier det i Kolosserbrevet, kapittel 3, vers 4, at i Kristus liv okkar åpenberast, skulle øysten tid åpenberast vi honom og i dård. Skal være livet, men det er også om det her livet som okkar er givet, hva det framheller, hva det framløyer en livshatt, som mest av kærløk hansara, som mest av hansara glede, hansara frie, hansara visdom, hansara vøvn, hansara møt. Vi kunne fortsette å nevne disse tingene, innebær hetta hva vi da finner i Kristus. Og annars alt det som høyla i eikjenn i hansara linte, kan fram med alle løyve okkara. Spurningen er bare, gjør vi den løyve til å virke alt det her i jøkken okkom. Vi åpen, at vi bare glad for dette, at løyve okkara tryggja, vi tøyer og alle ræver, og vi skulle møte Kristus en dag. Det nok? Ja, det nok for avlagen. Men kære tid, Herren ikke nekka meir. Herren ikke vil tjene honom. Til det som høyla i anden og verlagene gjør, at han utvear liv i eimukt til vevnak og gjørsten, og til det som Herren ikke vet, som kjenner han skulle gjøre. At bæra bådskapen ut til de som ikke kjenner han, til hese såkalla vevnak og gjørsten, som boja etter frie. Hvor tog det anden som djevor løyv. Måtte hever løyv tog. Herren sign til og Jesu navn. Amen. Bære fram og alt mot liv skal halkast hold til tøy, men træer til tøy god. Han vånen fann og i tær, endur nudjar meg. Try
Kære tid som loja. Det som Annfinnur läser i Johannes 6. At det anden som gjør livant. Årene som jeg har talat til det ande og lojt. Det det samme som ligger mer i hjertet, det jeg ber fram. Men jeg leser ur Johannes 6, og til vers 6. I sista en stora dagen i högtiden av Jesus og röpt, og när artister kom han til møyen og drett. Han tror jeg med, ur løyve hans skulle som skriften sagt, renna streimar av livande vatten. Og detta sier han om andan ut jeg skulle få, som tror jeg han. Så i anden vær ikke enn av til Jesus. Vær ikke enn var en dyrmøter. Man har en signans ut år til dere gjørst. Jeg heter Bestes øymer, og jeg tar seg vi Annfinnur om hva han har klart. Bera fram her i dag. Så faktisk med at det falt så vel sammen vid det som han til. Og til gjerdøysene. Det må vi sanna som alt sanna og som lykke av Jesus hentan dagen. At aldri neka mennesker til som han. Det var lykke som det som fikk mennesker å komme til Jesus. Det var hans person. Det var hans vintergjering av sannløykene som drev deg til hans. Og til her vil vi ta med. Han vil dreie akkurat gjørste til søyn. Han vil vise okken hvordan underfullt å være hans rabatt. Underfullt dette som vi løser her, at han vil trøyre med ur løyve hans skole som skriften sagt, renna streimar av livande vatten. Og dette livande vattnet jo Jesus Kristus selv. Han et livande breie som kom ned av himmelen, at jeg var heimen og løyv. Og til løyve han givet av Golgata krosset, for jeg tenker at atter, så vidt i hånden kom til å bli rettvis og godt. Og det underfullt dette at trykk var Jesus. Et lav som kan og tror av meg. Ur løyve hans skole, som skriften sagt, renna streimar av livande vatten. Vi får ha et døme om det samme her i Johannes 6. Hvordan det vuste seg i løyven om så en person som øyne for frem og undan i samband med Jesus. Det var Nicodemus. Farsierne tar rett og sendt menn ut til å peke Jesus. Tar vil til å få dømt han. Tar holdt ikke til han som Jesus taler. Og tar så Jesus livet å tale, og folk ikke ferdig, og det stemte at det var avsemja med folk som om han tog. Som sa at han var Kristus, som sa at han var profeteren, og så var avsemja med folk som han. Og så var det alltid verre at han avsemja om Jesus, hun endelig det. Og som sangren sier, strøy om Jesus endelig det, men veljas med Jesus av hverjum sted, sværast man nøy, eller sværast ja, hva vil du gjøre av Jesus. Så kom disse tjenerne atter til disse farsierne, og mittel farsierne Nicodemus, han som vært tjånen og natt, og innenfor framanonta. Og da sier disse her farsierne vi disse tjenerne, for det stemte i vers 45 at tjenerne kom og nå til hovedprestene og farsierne ut av Skjøttevittor. Og det ikke kommet her vi hånd. Og tjenerne svære og aldri har vi noen mennesker tale så løy som hesum over. Aldri. Årsløsjen 4 at det kom til steg han vel til tale. Og det ikke noe i hesum som utstråler en godt anløyka som mennesker ikke kunne brøde noe i. Angen kom til teka Jesus
Arent han avvisa tøyen var kommet, at han skulle dodja for synderaten. Anken. Rønto, men det var ikke til. Tøy det som sleit ut fra hånden, disse steimaner av livande vatten som flåt ut fra hånden, for å bort i hjertet av tøymon, så langtest etter å være fri ved god. Etter å ha sagt dette, vi er sammen, så sier jeg at vi er satanerne, tid øyne vittløtte, og så legger jeg dere tre, i hese år. Så hever nekar av fariseeren troa han, eller hever nekar av raharen troa han, eller nekar av fariseeren. Og nu vita vi at her sitter vi med på, som vet ikke Jesus. Det er noe. Det er han hørst av Jesus. Han har hørst til i år. Vi er en fatter av Nutsjon, kan han ikke røyde godt. Akkur underfolk, tøvnet ikke nå inn i hjertet hans, i år Jesus her. Og etter det som henter at han, så er han en av tøymen, som er så livande strømmer av vattnet renner ut fra ur hjertet. Og han teker til årene, og han sier noe såleis, til Klemos som var øyntorra, han sier det. Han som øyne for avrei verit for honom, sier vi tar. Lev åkere dømer til omkan, utan at han tykker hartor, og finnes det å vite hva han har gjort. Han skapte en ometallig kraftig reaksjon. Så han sier, fela av honom her. Så da sier vi han, du vi ur Galilea, rannsaka, så først var sutja, andre profeter kommer ur Galilea. Og så endar dette kapitlet vi har sier, og tar for hver til sin kjøtt. Da jeg leser slike år som Jesu, og det har vi gjort nå i så sørste tøyene, og i samband med det som vi sier nå, så er mekt annet kommer fram i hovedet fra min daglige løyve, som er stått under dette. Imest det er ikke mennesker som trykker hvordan Jesus streimer fløte ut ur løyvet. Og jeg har holdt til at jeg kan døme fram som jeg selv har opplevd, at jeg er en hjemmealdra i Færøen, som er vidtjent en egg. Og så var det en annan viner okkara, som var en 20 år eldre, som i øysen vidtjent en egg. Og jeg minnes under disse vidtjent, hvis jeg tætst den fyrre først, så var han med vår som sier lite. Og det kan skal være ikke så nevnt å få han å si trykk ved Jesus. Og heldigvis å si at det er rest. Og under vidtjen så ble vi å ta seg vi om dette her, som er allan pøtningsfyrir mennesker. Og hver for vi kommer data, så får han å fortelle om mamma sin. Hun har sondagsskola for bøttene, og i sin egen slov. Og så leier han at jeg tar i mamma skulle ha sondagsskola, så var det som sette stålarna opp, så var det som spalte harmoniko til sangen, og det var en underfått tog i min løyve. Og hver for jeg kom inn at antallet, så endte han vi at ta seg om disse sondagskolene mamma som jeg har haft. Så en dagen som vi sitter og prater, så sier vi han, og det til nå, hver for vi tar som Jesus, ta seg om disse togene uten løyve. Mamma den er sondagsskola. Mener du vi at du under togene tar med Jesus og sånt til noe frelst? Ja, sier jeg. Nettopp. Det var det som hendte inn i slavene til åkken, at jeg personlig har kommet til Jesus. De ble eldre sammen, han og konen, og lever enn, men han får. Og jeg minnes som vi sa det her, da han la det sørste. Han frier som kvult i over hånden.
Og den glädje som teipa I høtt og om det løy vi herren givet høym saman og saman vi sine bøtnon, tryar bøtnon og vatnabøtnon og så framvegis. Og ta vita vi at bøtne gav herrens løsrukte løn. Det sier salmeren nokkom. Og Jakob sier så I noen brev at alt gav gava, alt fullkommen gava åman fra. Og kommer nye fra ferie ljøsene her som ikke brøyte gøtla skiftan. Så legger han etter verset 3. Etter vers 16 og 18 og Jakobs brev 8. Tog etter vilja søgn. Fødte han okko. I sannløys året. Så vi skulle være frumgrev og skapningen. Han var en av hesum. Som skriften nevner. Frumgrev og skapningen. Hvor kan skriften brukas slik uttrykk? Jeg sier at vi frumgraveren, og vi det koi, og tog vi ått vi kunde av Jesus. Han, og vi ått vi en annan, og vi trunne av han. En underfull verleid. Hin, sjavnen nevnte, som var han 12 år eldre enn vi bare, at I øyne vi ikke. Og da jeg kom inn til hans her, så lyste han opp og var så glad. Og eisne kone hans her, som lever enn, og hvor kærlig ikke valgte I torra midtelen. Men hver jeg tog seg via om Jesus, man tryggva han, så får han å fortelle om at han var i Grønland, som yngre med vår. Og en av vi tar skott I land av en skipe, han og 2 grønlender der, så på I jollan, og alle for av blama. Og kvartjen av tøymon, som han var sammen vid ut til svimja, men han var god svimjare. Og så sier han vi, annan som han helt klarer bedre, halta seg oppe, halta vi baten, at släpp ikke baten, heng her inntil jeg kommer I attor, så skal jeg øyne komme ut etter det her, til jeg finner hendene inn. Og det er point. Han svär man inn av land og fikk han opp, og leia bla man efter ut etter hinn og vinn. Man kom ut til land, man tok han, og han gav seg iver, og han svär. Men så vi åt, så mørste han til han, fullt for en egg. Og han opplevde til han, at dette ferie ikke klar. Og målet med at klare disse oppgavene som nå ferdig holdt vi at se. Men sier han, røpte til Herren, og I hesum egene. Og ber god om det frelsa okkom, og at gjøre til at vi bjarga oss. Og det hendte. Frelst for her som fleit hjelpasleiser, kom trykva Jesus, og klarer å svimje land ved vinen. Så vi trutjer alle bjarga oss undan dejan. Det var en underfull løt at veita seg nyer her, drøyvater og kaltor. Men kjenner den varman og hjertan som tar djevra trykva Jesus. Tog vi hjertan og tror han til rattvise og vi munn og hjertar og til frelsom. Og skriften sier at andre som tror at han skal være til skammar. Nicodemus han ferden inn I tortna for mange år så gjerne. Og hese bare vine munner øysne ferden. Men kvært etter? Etter det som atlan tøytning. Som Jesus selv sier, Johannes 16. Det heter et evig lov, at jeg kjenner til en øyneste sanne god, og tanken som du sendte Jesus Kristus. Det det evig lov, til å være født av noe. Til å lette god føre til vi antas øyne. Og som Annfinnur nevnte, at det anden som gjør livet. Årene. Og så sier han, halte ikke til noe galt. Og så sier han, årene og jeg har talat til tikkere ante og lov. Vi husker med en gang om at det samband I sannsjen, at han frigjør Jesus gav. Hvila som avkjent vi Jesus løyen vår nå, tog
Det är mer trygghet här. Man är en signelse av bådskapet till just åkara. Och man kan görs det att ungen vär som inte vill till tro. För tryggven av Jesu blod, lösa kan hjärta som lojer. Och så ser ni det, loj. Och ett ävet loj, djeva där Jesus kan öjna. Loj. Och i överflöd och i hans blod vi alöjna. Det är tack som för detta höve. Och god signa det kunnat som loja och god gav att ungen vär som saknas av tajmen som höjligt det. Ai hentan tog i runnen och vi inte är mer. Ära vare navn Herrens. Vi alla är över. Amen.